HSH, Samskipnaden og de to studiebyene Stord og Haugesund jobber jevnt og trutt med å gjøre studiebyene attraktive. En ny studiebyrapport ble presentert i midten av desember. Hva er det viktigste som kommer frem i din rapport? Det forteller jo veldig mye om hva studentene og høgskolen betyr, både for Stord og for Haugesund, og dermed også for regionen rundt. Det overrasker jo ikke meg, men det er veldig viktig å få tall på det for dokumentasjon, fordi det hjelper oss i samfunnsplanleggingen. Hva vil Haugesund kommune ta spesielt tak i å følge opp framgjørende? Det viktigste for oss nå er at vi skal i gang med en stor og omfattende rullering av sentrumsplanen vår, og også parallelt med det kommuneplanen. Og for oss så er det å ha med både studentene og høgskolen som institusjon med i vår samfunnsplanlegging ekstremt viktig, fordi vi tror at en av suksessfaktorene for at vi skal lykkes som by, er at det er en god studentby. Det preger et samfunn, og vi ønsker at studentene og høgskolen skal prege byen vår enda mer. Det som er viktig det er at Stord kommune har veldig mange som bruker HSH som utdanningsinstitusjon. Og vi ser at det er viktig at vi er en god vertskommune. Det er noe av det viktigste som kommer frem i rapporten her, ja. Er det noe det spesielt vil ta tak i framgjørende? Vi må se på dette med kommunikasjon. Vi må se på dette med bedre samarbeid, altså hva behov studentene har i sentrum. Det kan være dette med studenthus som har vært debattert tidligere. Det kan være ulike arrangementer og sånt der vi skal være partnere, HSH og Stord kommune. Hva forventninger har du til arbeidet framgjørende? Jeg har forventninger til at vi skal fortsette et godt samarbeid som vi har begynt med. Studentene blir tatt veldig på alvor i denne sammenhengen, og kommunene har begynt å se at studentene er en viktig del av befolkningen. Velferdstilbudene for studentene blir satt veldig stort fokus på, og for meg som styreleder i Samskipnaden er det veldig viktig.